Jeg vil tro at gaten vår så ut omtrent som alle andre gater I arbeiderstrøket I en av Lancashires industribyer på den tiden. De var forskrekkelig like, med sine endeløse, nitriste rekker av hus, vendt mot hverandre over brolegningen, med murstein som var mørk av elde og sot, korte, butte skorsteiner som raget opp av skifertakene mot den mørke himmelen, med de høye, slanke fabrikkpipene som noen ganger var halvt begravd I røyk og skyer. Tidlig om morgenen, mens det enda var mørkt, kunne man høre folk på vei til jobben I disse fabrikkene. De jernskodde treskoene klapret mot brosteinene med en lyd og en rytme som en symfoni. Det begynte ganske stillferdig når de første par sko kom ut av døren, og ble høyere og høyere etter hvert som flere sluttet seg til. Og enda høyere, til de lød som en haglskur, for så nå et crescendo med et støt I alle fabrikkfløytene på en gang, og deretter dempet på vei inn I fabrikkene. Der de døde hen, og det igjen ble aldeles stille. Jeg pleide å ligge våken I sengen når jeg delte med de to brødrene mine og lyttet til disse lydene. Jeg hørte dem igjen når de skulle hjem om kvelden, men det var en annen lyd enn når jeg lå I sengen om morgenen, raskere og mer stakkato, og hvis det var sommer og fremdeles lyst, kunne jeg se dem. Mennene med tomme middagsspann tullet inn I rødflekkede lommetørklær. Kvinnene med stripete fargeglade skjørt og sjal med små dotter av hvit dun I håret, nesten som snøfnugg, og alle gikk hver for seg, antagelig for slitne til å snakke sammen, og hadde det travelt med å komme seg hjem. Den ene etter den andre kom seg I hus på den kristne siden. Den ene døren etter den andre gikk opp og igjen, og til slutt, som om morgenen, ble det stille igjen. Gaten vår var mindre enn de fleste. Den hadde bare én lang rekke hus på den ene siden, og to mindre rekker som til sammen ble like lange på den andre, krysset av en annen gate som het Brook Street. Den skrånet slakt I en bakke som begynte langt oppe I den fineste delen av byen. Det var en stille, liten gate. Den gjorde ikke noe vesen av seg blant alle de andre, større gatene. Men det som skilte den ut fra de andre, var det at vi bodde på den ene siden, og de på den andre. Vi var jødene, og de var de kristne.